mye solere ser jeg på mamma. Prosett, prosett. Der borte. Der er det. Jeg ser ikke. Skjønner meg. Da må du snu kamera. Du ser jo ingenting. Man ser jo ingenting på det kameraet her. Ikke det her, eller? Oh, shit. Håp og smiley hindre. Emoji. Her går det jo der. Det er lov å rime hjulsporer, Johan. Det er lov å rime.